It's all that music makes you lose control. I'll never get over you. You take me back. You're the only one. Det var jævlig høyt da. Hallo, velkommen til min kanal. Jeg heter Nelly Krokstad. Jeg er 23 år gammel. Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Jeg bare sier det nå før guttene på 10 år kommenterer i kommentarfeltet. Ja, jeg har pupper. Og jeg er ikke redd for å vise dem. Jeg har begynt å ta p-pillene mine på samme tidspunkt hver eneste dag. Og da har jeg gjort noe med puppene mine. Jævlig fornøyd med det. Nå er det på tiden min til under dyna. Jeg vet ikke om det er 8, 9 eller 10. Jeg vet ikke helt hvor vi er. Vi tenkte i hvert fall at det var på tide med ny. Og siden jeg får så mye klage på at jeg har så helvete så lange introer. Så kjører vi. Når var første gang du fikk ordentlig kjæreste? Første gangen jeg fikk meg ordentlig kjæreste, det var aller første kjæresten min, og det var i 9. klasse, tror jeg. Og han og jeg sammen i sånn 2,5-3 år, og vi var forlovet, ja. Vi bodde sammen, ja da. Jeg ble sammen da jeg var 15 år, og så ble jeg forlovet da jeg var 16, og så slo jeg på mannen rett før jeg ble 18-17. Date? Jeg har dessverre elmenummer på noen andre, men det er veldig... Det er veldig hyggelig da, jeg tenkte jeg skulle ta med den, fordi at følte meg litt attraktiv da når jeg så den kommentaren, så ville skrike litt. Hvorfor er det sånn at når man har mange guttevenner som man henger mye med på fritiden, så tror alle at det er kjærester? Dette er jo ikke et veldig ukjent fenomen blant barn. Det er at folk tror at man ikke kan være venner selv om man er gutt og jente. Jeg vet ikke, jeg tror egentlig det bare er noe som folk har sett for seg på hodet. Det er mange på min alder også som driver på med det, men jeg henger mye med en fyr, så jeg er sånn, er det noe der, eller? Jeg tror det er ganske vanlig uansett hvilken alder man er i, men jeg tror at når man er liten da, eller når man er 10, 11, 12, 13 år, så er det veldig mange som kanskje synes det er vanskelig å se for seg at man kan være gutt og jentevenner da. Jeg vet ikke, du må bare la tiden gå sånn. Kan du ha sex når du har mensen? Det kan du så absolutt. Det kalles for brannbil. Det var en sånn merkelig bil, jeg skrev hvorfor jeg gjør det. Ikke sant? Det er rødt, og brannbilen slukker. Det er ekstremt kvalmt, egentlig, når jeg tenker på. Men ja, det kan du. Er det jævlig å ha mens? Dama blir så jævlig sur når du har mens, ass. Er det så jævlig vondt, da? Ja, det er så vondt, ass. Det er faktisk ganske vondt å ha mensen for veldig mange jenter. Mange jenter tar seg også fri fra jobb eller skole en hel uke fordi de har såpass vondt, og det er faen ikke kønn engang. Jeg er heldigvis ikke en av de som sliter veldig mye med mensensmerter. Nå har ikke jeg hatt mensen på et halvt år, da, fordi jeg går på pepler, men jeg har hatt veldig mange veninner som har slitt sinnssykt mye med mensensmerter, og jeg synes så synd på de, at de bare ligger og vrir seg og gråter fordi det er vondt. Pluss at du også har et hormonsystem som ser sånn her ut. Så gi dama di et fripass en uke i måneden, sånn at hun kan få lov til å være litt sur. Jeg vet ikke, det er som om du skulle fått et slappt spark i ballene dine annen hver time hver eneste dag i en uke. Vet du om hva som kommer roende mensensmerter? Jeg har store problemer med mensensmerter, så jeg lurer på om du har noen tips. Som sagt, og det har jeg sagt i en annen video også, at jeg sliter ikke med mensensmerter på den måten. Men jeg vet at det finnes forskjellige legemidler. Du kan enten dra til helsepersonellet på skolen, eller helsesøster, eller legen eller noe, og si at du sliter med mensensmerter. Hjelp meg, hva skal jeg gjøre? Så får du antageligvis en resept hvis du drar til legen. Så jeg anbefaler deg, fordi det finnes beroligende midler. For your butterfly. Er det greit å sende nudes som man er 11 år? Nei. Nei, faresone! Jeg, for min del, så synes jeg aldri det er greit å sende nudes, med mindre du er voksen nok til å forstå, og at det er en kjæreste som, altså, ikke for å være sånn, men når du har en kjæreste som er 12 år, så virker det jævlig ekte. Det virker som du, altså, dere elsker hverandre, jeg skal gifte dere, og lalalala. Men du har ikke utviklet så veldig mye som person, når du er så ung. Så derfor så tror jeg at man har litt sånn større fantasier om hva kjærlighet egentlig har, enn hva det egentlig, det er større enn hva du egentlig tror det er. Selv om du føler at du elsker kjæresten din alder 11 år, ikke send ut. Jeg tror alltid at det er noe galt med kroppen min. Jeg tør aldri å vise folk hverken leggene mine, armene mine eller noe. Prøver å skjule så mye hud som mulig. Og om jeg da skal ha sex med noen noen gang, må jeg jo kunne være komfortabel med min egen kropp. Noen tips til hvordan jeg kan bli mer komfortabel med meg selv og kroppen jeg har. Jeg tok egentlig med den kommentaren her fordi jeg hadde tenkt å spørre dere om... Vil dere at jeg skal lage en video på det? Jeg vet at jeg lagde en sånn type video om hvordan man kan lære å elske seg selv og lalalala. Helt i starten av min YouTube-karriere, jeg husker fostermoren min, hun ble så... Åh, det er den beste videoen jeg har sett! Og fortalte alle vennene sine, og jeg synes den videoen var dritdårlig. Åh, det er den beste jeg har sett, og han vil se den på nytt, og ja, ja, ja! Så
på så måte på, ikke sant? Så jeg har tenkt litt på å lage en sånn video på nytt. Så hvis det er noe dere har lyst til, så sleng ut. Sleng ut en like! Men jeg tenkte jeg kunne svare på spørsmålet ditt her, da. Jeg selv også lenge har jo, nå vet ikke jeg hvor gammel du er, for det står ikke noe kul på deg, men jeg vet i hvert fall at jeg sleit jo ekstremt mye med selvtillit og selvbilde og sånn når jeg gikk på ungdomsskolen og på videregående også, for så vidt. Jeg har ikke peiling på hvor mange stiler jeg har hatt opp igjennom, fordi jeg var så usikker på meg selv, og i noen perioder så visste jeg dritmye hud, og en helt annen periode så visste jeg ikke noe hud, og så plutselig så visste jeg former, og plutselig så ville jeg ikke vise former. Altså, det er helt normalt å være veldig usikker på seg selv. Men jeg tenker også at det er noe som kommer med tiden. Når man vokser og blir mer sikker på seg selv, da begynner man å tenke etter hva er det som betyr noe, hva er det som ikke betyr noe, og bla bla bla. Jeg er så å si 100% komfortabel med min kropp. Takk Gud, det var på tide. Men jeg vil ikke si at jeg har gjort noe spesielt. Jeg har vel egentlig bare ignorert tanken på at noen andre skal få lov til å bestemme om jeg skal ha det bra eller ikke, på en måte. Hvis jeg for eksempel går ute da, med shorts opp i rumpa, ikke det at jeg gjør det, men hvis jeg hadde gjort det, og så hadde jeg hatt en liten singlet, sånn som den her for eksempel, og så hadde jeg gått ute, så hadde jeg fått noen blikk, selvfølgelig så blir man jo litt sånn, oi, kanskje hun synes at jeg har for mye cellulitter på rumpa, eller kanskje hun synes at jeg har for tjukke lår. Med en gang jeg begynner å tenke sånn, så bare switcher jeg om til en helt annen tanke, og så tenker jeg sånn, jeg ser aldri den personen igjen, den personen, altså, skjønner du hva jeg mener? Åh, jeg er så dårlig på å forklare. Fordi det jeg tror da, som jeg snakket mye med Camilla om, det er at kroppspress kommer ikke fra offentlige personer. Altså, det kan komme fra offentlige personer, men det er ikke der det ligger. At offentlige personer er så jævlig pene, er så tynne, har store lepper, har store pupper. Modeller, åh, det er bare tynne modeller, lala. Jeg tror ikke det er der kroppspresset starter. Jeg tror kroppspresset Jeg tror at kroppspresset starter av at du selv ikke har fått bygd opp din egen selvinnsikt, selvbilde fra du var liten av, at du alltid har vært usikker. Og selvfølgelig at offentlige personer, og selvfølgelig har de jo en bivirkning på det, alt jeg på å si. Men jeg tror at man er nødt til å prøve å ta tak i seg selv og finne ut hva jeg er fornøyd med, hva jeg ikke er fornøyd med. Det man ikke er fornøyd med, er man nødt til å lære å bli fornøyd med. For det er veldig lite man kan gjøre. Ok, man kan gjøre jævlig mye med kroppen sin, det er ikke det. Men lær å elske deg selv. Og jeg tenker at når du elsker deg selv, jeg elsker meg selv, jeg er veldig fornøyd med den jeg er, og jeg har merket det at sexlivet mitt har blitt mye, mye, mye bedre etter at jeg lærte meg å elske meg selv. Fordi da tør du å være mer sånn, og så er det selvfølgelig veldig, veldig viktig å finne en partner som du stoler på. Ja, det ble veldig langt svar. Det er derfor jeg tenker at jeg har lyst til å lage en video om det. Så like, hit the like button if you want me to do that, yes. Hvor gammel var du når du begynte å få p-piller? Jeg tror jeg var 14 år. Nei, vent, jeg tenker 15 tror jeg at jeg var. Ja. I hvilken alder var det du begynte å tenke på sex? Jeg begynte veldig, veldig tidlig å tenke på sex. Eller ikke sex som i at en gutt og en jente har sex. Sånn, liksom. Wow, det der har ikke jeg gjort siden jeg gikk på barneskolen. Ja, barneskolen, der ser dere. Men en ting som er veldig gøy er at for veldig mange år siden, faktisk, så fant jeg en gammel dagbok hvor jeg og kusina mi hadde laget noen sanger, og vi hadde skrivet litt dikt til hverandre, vi hadde tegnet tegninger og litt sånn. Og der var det mye pupper og tiss. Og snakk om pule og sånn. Vi visste jo ikke helt hva det betydde, liksom, å pule. Men jeg var veldig interessert i kropp fra jeg var veldig liten av, da. Så jeg vet ikke hvor tidlig ute jeg var med tanke på sex, men jeg var veldig tidlig ute. Kanskje i... Det her var før hun flytta. Hun flytta når jeg gikk i 4. klasse, så ja. Hvis du skal ha sex med kjæresten din og du har arr etter selvskading, er det rart at han ikke vil ha sex da? Det står to kullnavn her, 01 og 04, så jeg vet ikke helt hvor gammel du er. Men anyways, så synes jeg at det er... Jeg personlig synes at det er veldig rart, fordi at han skal være glad i deg uansett hvordan du ser ut. Arr har jo ingenting med deg å gjøre sånn sett. Så ja, jeg synes det er veldig rart. Slå han. Neida. Vennene mine sier at man må ha sex før man blir 16, og hvis man ikke har det når man er 16, så kan man ikke få barn senere i livet. Er det sant? Nei, det er ikke sant. Det er ikke sant! Nei, nei, nei. Vent til du er 16 og har sex. Hvorfor tror du det er en norsk regel som heter at man ikke skal ha sex før man er 16 år? Er det fordi at Norge skal utryddes? Hvorfor er det sånn at jenter blir kalt hore hvis de har kyssa med to, og gutter blir ikke kalt det når de hopper fra jente til jente hele tiden? That is a fuckboy! Jeg er så glad vi har fått et sånt ord for gutter. Fuckboy. Trust me, I have used that word. Og han likte det ikke i det hele tatt. Så det funker!
Er det vondt å ha anal? Jeg vet det er veldig mange som sier sånn, ah shit, jeg bomma på toeren og hun skreik, ah fy faen. Det kan gjøre jævlig vondt, men hvis det gjør vondt, så er det ikke din feil, da er det guttens feil. Så det er veldig kjipt for han å gå rundt og si at hun sa at det var vondt, fordi det er det du som ikke kan det. Greia med ræva din da, det er, se for det her er analhullet ditt, ikke sant? Anal, det betyr rope, det er det samme som ropehull. Sånn for dere som ikke vet det. Folk spør om det ikke går an å få barn hvis du ikke har sex før du er 16, så ja. Analen din, rumpa di, det er en muskel. Veldig fin og deilig muskel, som du sier. Og en muskel kan tøyes, ikke sant? Akkurat som når du er på turen, så må du tøye ut etterpå for å tøye ut musklene så de blir større, ikke sant? Så de blir større. Det samme gjelder analhullet ditt. Se for at her er pikken, ikke sant? Så kommer den dit, og så hvis du gjør sånn, så gjør det vondt, selvfølgelig gjør det vondt. Så det gutten må gjøre da, hør nå gutter, lær og se og lær. Så må du gjøre det sakte men sikkert, gjerne bruk 5 minutter på å varme opp før du er helt inne. Fordi at etter hvert så utvides det. Der ja, der ser du der ja. Og så er det ikke vondt. Det eneste jeg synes, jeg har hatt analsex sånn 2 ganger for sånn dritlenge siden. Det var helt greit. Det var ikke noe digg, det var mer ubehagelig. For det er sånn, dere kjenner som du driter på deg. Så det er ikke noe spesielt. Du blir spurt om anal, liksom. Det er opp til en enkel gang hver om hva man synes om det. Det skal ikke gjøre vondt. Hvis det gjør vondt, så gjør gutten det feil. Men jeg synes det er veldig ubehagelig, da. Det er sånn at du skal ligge der og ha sexy time, og så tror du at du driter på deg. Det er ikke så bra. Ødelegge stemningen litt, da. Hva skal man gjøre hvis en bare vil ha sex, men det er jo ikke noe mer enn sex? Nei, det første jeg tenker jo er jo hva du vil. Hvis du vil noe mer enn sex, så må du jo si bye-bye. Hvis ikke du vil noe mer enn sex, så er det jo ikke noe problem. Men jeg ser at du er min treer, så jeg tenker at jeg tror du venter noen år med det, ja. Men jeg er enig? Hvorfor spør guttene om brandbil når de har mensen? Jeg skjønner det ikke, jeg synes det høres litt ekkelt ut. Guttene spør om brandbil fordi, ja, jeg sa jo det i sted. Altså, brand skal... Jeg er ikke redd da for det røde. Er det viktig å barbere seg nedentil, altså til vanlig, vet man skal det når man skal ha sex? For det første nei, og for det andre nei. Det er ikke viktig å barbere seg nedentil. Det er en sånn der greie verden har funnet opp at det er det som er digg, liksom. Og man skal ikke barbere seg fordi man skal ha sex. Hvor har du fått det fra? Det er mange ganger jeg har sex med dot, liksom. Altså, det er sånn mennesker funker. Det er blitt en sånn norm at man skal være så glatt overalt. Faen, så glatt skal jeg glatte meg på hodet også, eller? Det er ikke viktig å barbere seg. Det viktigste barberingen man har, det er barberingen under armene. Det er ikke viktig. Men hvis du gjør det, så slipper du som regel like fort svettelukt, siden svetten ligger i hårene. Spenk der, armhål! Ja. Så ikke føl presset på at du skal barbere deg før du skal ha sex. Men som sagt, her står det 0-3 her også. Oh my god! Er det normalt å slikke seg selv? Hvis det hadde gått an, så tror jeg faktisk at det hadde vært veldig normalt. Det hadde jeg prøvd i hvert fall. Går det ikke til? Nei. Det går ikke å slikke seg selv. Da skal du være jævlig myk og mangle et par ribbein. Gjør glidemiddel noe med deg, som på kroppen din, om du får noe utslett eller noe. Nei. Med mindre du ikke tåler det, eller sånn. Men det glidemiddel gjør, jeg så at det var flere som hadde skrevet det, men det glidemiddel gjør er at det er lettere, fordi veldig mange jenter kan slite med det å bli våt. Hvis ikke du er våt når du har sex, så gjør det veldig vondt, og gutten kan slite med å komme inn. Så det glidemiddel gjør er at det hjelper penis inn i vagina, da. Ta-da! Science! Hvorfor tar ikke gutta et hint? Nei! Hvorfor tar ikke gutta et hint? Faen! Jeg tror ikke gutter tar så fort hint som jenter gjør, fordi jenter er veldig flinke til å overtenke. Hva betyr det? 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 En gutt kan gi deg et hint, han kan gå forbi deg, så kan han gjøre sånn. Ikke sant? Hvis jeg liker deg, jeg hater at hun blinker sånn der. Ikke sant? Og så jenter bare, åh, jeg tror hun liker meg, ikke sant? Fordi at jeg blunka. Dette blunka veldig, det er ikke blinka. Så jeg tror egentlig det er derfor vi har fått for oss at gutter ikke tar hint. Fordi at gutter er sånn der, hvis de ikke hører noe, altså de går ikke under, altså de leser ikke mellom linjene da. De bare, hvis jeg sier, jeg liker deg ikke altså, så kan hun si, ok. Altså, åh! Hvorfor er de så dumme? Neida. Men slutt å leke spill. Ta heller og si at hei, jeg liker deg. Hvis det er det du ville hintet til da, så klart. Hei, jeg er en 17 år gammel jente og bor i Oslo. Jeg var på en fest og hadde sex, men dagen etter sa mamma at jeg ikke kunne ha det før jeg var ferdig med skolen. Hva skal jeg gjøre nå? Det var et så jævlig tricky spørsmål. Nå må jeg ha med en snus. Grunnen til at jeg sier det i videoen nå er egentlig bare for å provosere, fordi at... Åh, så drittlei.
Jeg tenker at det bare noe moren din har sagt. Nå kommer jeg her og veldig dum som sier det. Men det ikke farlig å ha sex hvis du går på skole. Jeg vet ikke hvor folk får sånne fucked up meninger fra. Men jeg tror egentlig at hun har lyst til å beskytte deg sånn at du er mer voksen når du har sex. Eller at hun vil at du skal fokusere mer på skolen. Eller ja, kanskje hun vil at du skal være mer voksen da. Rett og slett. Men jeg anbefaler deg å si det til henne da. Kan p-piller svikte så man blir gravid? Ja, det kan det. Vær veldig forsiktig. Ikke stol 100% på p-piller. Jeg liker en jente, men jeg tør ikke si det til henne. Vet du hvordan man kan si til en jente at man liker henne? Jeg har liksom vært forelsket i henne i nesten et år nå. Get your finger out already! Come on! Det har gått et år, hva venter du på? Plutselig så er hun ute og date bestekompisen din. Ta hun før det er for sent. Sett deg ned med henne og si at jeg liker deg. Sett deg ned og si at du liker henne. Altså, du har ingenting å tape på det. Det var spørsmålet jeg tenkte jeg skulle ta med for i dag. Jeg håper at dere likte videoen. Jeg vil også bare takke dere for det enorme engasjementet jeg får rundt den serien her. Jeg synes det er ufattelig gøy. Det er den serien her jeg får mest tilbakemeldinger på. Så jeg synes det er dritgøy. Tusen hjertelig takk for at du fulgte med og har sett hele videoen. Hvis du likte videoen, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hejdå!